Det er en Francis turbin. Altså han krever nok så mye vatten, men fallhøyda er ikke mer 8 meter nemme henda. Hvor mange hestekrefter kommer det ut av den her akslingen her da? Ja, det er cirka 60 hester. Men det kan jo variere. Ja, det kan jeg regulere med reguleringen på turbinen da. Avleks og avleks da, det, så lenge som det er i orden igjen så bør det nå gå da, for det er jo miljøvennlig. Du kan jo når du kjører for full fra, så feder du jo sten til å måle 800 kilo i timen når du har stelt den godt. Det trekte jo de høstene at det var fuktig eller rått kornet da, og da måtte det tørske, så da var det den eneste måten å tørske kornet på for å få til å måle, så måtte den tørske på tørskhylla, eller så klabber det seg til steien. Synes du at det er litt artig og så drive på samme måten som far og bestefar gjorde? Ja, det er jo klart det at det kan jo, jeg tykker nå det at når jeg hører duren tå, det som jeg hyller på med noen tida, så det synes jeg nå det. Det blir fin varann dager hos deg. Kan du konkurrere med de mer moderne møllene da, som går med elektrisitet da? Nei, altså de moderne hammarkvengene i dag, de har jo mye sterk kapasitet i hjem nå, men det er jo som du ser det litt, ja. Så selv om du har kraftledningene like ved møllene her, så har du ikke noen planer om å forandre driften her? Nei, altså, det blir jo kjørt så lenge som det ikke blir store påkostninger.